Norsk rekord fra Henrik. Blir du overrasket av det, eller? Ja, jeg blir overrasket av det i dag. Etter de siste ukene og månedene så var jeg ikke forberedt på at det skulle bli norsk rekord. Så at han skulle være i nærheten, det har han kontrollen på en normal dag. Men at han skulle være såpass sprek i dag, det hadde vi ikke sett for oss. Hva sier det om hans mentalitet og vinnerskalle? Ja, det sier veldig mye. Og det, vær forsiktig, app. Det sier veldig mye om hans mentalitet og vinnerskalle, at han er i stand til å gjøre det her i dag. Han drar seg også noen Diamond League-poeng som kan vise seg å være viktige for å komme med i en eventuell Diamond League-finale. Så det blir plutselig en spennende sesong for han. Så bruker han vel nesten to timer på å ta selfies og autografer. Hva synes du om det? Ja, det gjør vi alltid. Vi er de siste som går herifra. Vi slokker lyset. Og det har vi alltid gjort. Og for oss er Bislett en viktig dag. Vi er viktig å gi noe tilbake til publikum som møter opp her for å se på guttene løpe. Det skal man ikke ta for gitt. For vi har løpt her for betydelig skrinnere tribuner enn det var i dag. Så i dag skal vi virkelig bruke tid på å takke publikum. Mm. Hva tenker du om det Henrik Filip og Jakob får til? Ja, altså, Filip kjente nok veldig godt den 5000 meter fra Roma. Den sitter nok enda en stund. Så for han så var det ingenting som ga svar når han trødde på gassen. Og det vet man ikke før man står der med startnummeret på om man er kommet til å stykke. Jakob var nok litt overivrig og litt overtent i dag, og gira nok voldsomt på farten tidlig, og var oppe og pusha på harene og herja på. Og det straffet seg utover i løpet. Men jeg synes det er veldig modig av han å prøve. Det tror jeg kan bli bra utover sesongen. Jeg tror han kan springe veldig fort. At han eksperimenterer litt taktisk, ja. Hva tenker du om det? Ja, det synes jeg bare er veldig fint, at han tør å gjøre det. Mange har lurt på hva du synes om hans nye look med øreringer og tatueringer. Har du gitt en tilbakemelding på det? Nei, det synes jeg er helt fint. Altså, det har veldig lite med det vi holder på med. Så skal du leve sitt liv utenom det. Akkurat det der med å pynte seg litt, det er ikke noe galt i det. Nå er han ferdig med skolen. Hvilken boost tror du det gjør når han da kan ha 100% fokus på løping? Det spørs jo hva du bruker den ekstra tiden til. Hvis du fortsetter å ta hål i ørene og tatueringen, så er det ikke sikkert at det gir så mye overskudd. Det er hvordan han velger å bruke tid. Hva skal man bruke den ekstra tiden på? Hva skal man bruke den ekstra tiden på som man får til oversnå? Det er jo å bygge det ekstra overskuddet som han føler at ikke skolen har gitt ham. Så jeg håper at han vet å bruke tid og fornuft. Det er sånn at han kan øke treningsdosen, eller er det andre ting? Nei, det er ikke aktuelt. Han er kommet opp på det nivået som de andre er treningsmessig sett, så det blir ikke aktuelt å øke noe. Men det blir bedre tid på restitusjonsbiten og sånt? Ja, han får slappe av litt mer og ta livet med ro. Hvor mye tror du gutta har å gå på fremover? Veldig mye. Veldig, veldig mye. Så nå får vi jobbe på utover sommeren, og vi skal springe masse løp, så da ser vi det utover sommeren hvor mye det er å kjøre med. Er det ganske åpen hvem er det som er sterkest? Ja, det er i hvert fall mellom Jakob og Filip, så er det nok så åpent. Men Henrik også begynner å nærme seg? Nei, ikke på 1500 meter blir det ikke aktuelt for han å konkurrere med de på en stund. Han holder seg på litt lengre distanse, han får løp. Takk for praten.